starte med. Halla. Du kan jo bare si halla. Det er Syver og Abel her som skal ta en liten omvisning på hvor vi bor eller på det fantastiske Marbella eller et eller annet sånt. Det finner du ut da. Du kan ta introen, Abel. Nei, ta den du. Og så slenger jeg meg på. Ok, jeg zoomer og sier, jeg sier bare go. Ikke sant? Ja. Halla. Velkommen til meg og Abel da. Vi skal ta med dere rundt opp på hotellet på vakre Marbella. Vi kan se flott utsikt og flott lys. Så bli med toppskårer Elitserien 2023 og årets innebrudd på en liten tur. Tenkte gå litt i gymmen nå. Det er viktig å legge grunnlag, ikke sant? Sommerkroppen. Ja, det er også så å kunne bosse litt stopper i år. Det er så viktig. Det er for faen i. Det er for faen i. Faen i lyst til å glemme av Simon. Ingen i gymmen. Det kan du ikke vise. Hallo. Vi har jo den arbeidsmoralen i laget. Less is more, tenker jeg da. Det er jo, du har alt det du trenger, og ikke noe mer. Så, ja, perfekt. Vi kan jo, så er det litt forskjellig da, men... Noe av det viktigste for meg... Sånn som det er noen av de eldre guttene som har vært her, altså. Ja. Ja, kjenner meg igjen. Jeg vet ikke, altså, men jeg tror noe av det viktigste for å bli en god fotballspiller er biceps-curl, da. Det er jo, ikke at vi trenger å illustrere det nå, men... Det er liksom den ene, tenker jeg. Også alt det andre. Det kommer liksom klink nummer to. Ja. Trenger ikke å løpe hvis du har deilig biceps. Kom. Ja, følg på. Ja, skal vi stikke inn på møterommet da? Her er jo... Ja, det er jo møter da, men det er vel her positiv fotball, det er her det starter da. Det er her vi går gjennom alt som skal til. Men det som skal til, det trenger vi ikke si. Jo, jeg kan si det. Du gjør det, ja. Planen er å mate bjørn. Nei, vi sitter jo her ganske mange ganger om dagen, så... Nei, det er fint det. Nei, men jeg trenger ikke å være her noe mer enn det vi er med. Gå til matsalen da. Ja. Ja, det kan ta sin tid det. Det er et lite stykke. Ok. Her må vi stoppe. Vi må jo vise hvor unge gutta bruker tida. Dette er jo favoritten til Faniel. Han elsker dinosaurer. Ikke så glad i å skyte dem, men det må til det også. Mens på siden av Kasper, som har oppkjøring vara 13. februar, 9:30, møter opp på trafikkstasjonen. De øvelseskjører her. Og det trenger de, for gud bedre. De er dårlige. De er dårlige sjåfører, så da får de øve litt her. Hvis vi ikke om det, så er det vel... Ja, motorsykling, og det er vel ingen med lappen til det, så vidt jeg vet. Men jeg kan jo se for meg Konrad. Konrad er litt motorsykkeltypen, så jeg forventer å se han her i løpet av treningsveien. Ja, også... Værste er sånn her er jævlig artig, vet du. Sånne her ting. Det er jo alle keeperne i Elitserien. Leketøy. Nei, nå er det jo fullt i restauranten. Vi ser det er kø her. Vi skal spise, så vi har spist. Men vi kommer til å bare sveipe over og vise dere en liten overview da, av restauranten. Ja, her pleier vi å sitte, og så brann damer er her. Og vi prøver å sitte med gutta, men vi må sitte på samme bord, altså. Vi må sitte på med Odd. Ja, da skal vi vise dere hvor vi bor. Ta et par romsjekk. Kanskje sjekke et par kjøleskap. Se om gutta er seriøse. Det har vært noen fine handleposer blant noen av unge gutta, så... Nei, det har vært litt moro å gå til noe sett hva de koser seg med.
kan vi se hvordan skjedde den der, eller? Du, nå... Er det liksom noen som kan være med på Odds YouTube-kanal? Det er noen... Ingrid, du må være med på Odds YouTube-kanal. Ja, vi hører jo det med Odds. Bra. Ja, nei, det... Bra, bra. Jeg må bli litt tid til damen når... Nei. Når du ikke snakker fransk. Ta kameran av meg. Jeg kan ikke dette. Når du ikke snakker fransk, så må du snakke med damen. Ja, når ikke snakker... Ja, nei, det er det. Når jeg ikke er med dia på rommet, da blir det damer. Kjører på da. Ja, nå tar vi heisen opp. For det er vanligvis å ta trappa her. Men vi kan ta heisen nå, siden jeg... Et unntak. Ja, trenger det også. Fader, altså, det har blitt nedringt av sportsjefer i hele Norge, hele dag. Kjør på deadline, jeg! Fader, ass. Ja, kan ikke si det samme om meg, ass. Dette er iskaldt. Martin, kjør! Yes, nå prøver vi å... Da er vi der. Kjør, da. Egentlig så er det litt sånn, folk får drive med hva de vil, men for kameras skyld, så kan være litt moro å sjekke hva som skjer på rommet. Ja, kvart over, var det gøy? Kvart over. Ja. Ja, det var fint. Skjer, Dennis? Er det faen i deg? Ja, det er bra, det er roomcheck her. Må sjekke hva faen gutta driver med. Skjer det, faen i? Her har vi de to mest spennende spillene vi har i klubben. Så du går ikke opp. Hva skjer da? Bare filme her, ikke der. Ikke der, bare filme der. Ja, hvordan går det på rommet da, gutta? Det går ganske bra. Det er en stille rom. Ja, det sier. Kan vi få se, ja. Kan vi få se deg, Brytta? Som det synges så mye om. Kan vi se Dennis med Kroksa? Det er fantastisk. Det er noen nordre folk rundt. Se der, altså. Hvis ikke det er... Også kjøleskapet. En liten sikker kjøleskapet. Ja, jeg kan ta det. Det tror jeg ikke er mye spennende, altså. Nei, ikke. Sikkert med den gutten der, tror jeg har litt spennende. Nei, fy fader. Det var jo skuffende. Det var jo... Det var svagt, altså. Det er ung gutter på tur. De mest seriøse spillerne i klubben. Chipsposen er fader. Og under der, da. Gutta vet bare hva som gjør det. Nei, da tenker jeg at vi skal vise dere rommet til meg og Reildal, da. Det er jo et helt overleggende rom. Thomas! Ja, fint det. Det er vi bare filmer. Skal vi se? Vi kan jo starte utsikten, da. Ja. Så vi får på litt lyser. Se her. Det var vakkert. Dette er noe for bjørnen, altså. Bjørn og elgen. Ja, da tenkte jeg skulle vise dere egentlig hva jeg driver med, da. Det er jo... Den har fått et navn av assistenten til Knut Rønningen, og det er jo Bomba. Det er jo... Slår man i her. Her har vi boksen. Bomba! Her har vi... Så har vi plugget inn stikkontakt. Skjermen er bygd inn. PlayStation, der er strømledning og HDMI. Det er høytalere. Jeg har med headset hvis jeg trenger. Ellers er det jo bare å slå seg ned og slå her et par timer, da. Det går jo fort litt tid, så om det er COD eller GTA eller hva enn du vil. Jeg har det meste. Ja, nei, håper det har vært ordentlig å se på. Og kanskje et par gullkorn i ny og ned, da. Nei, men jeg har vel tenkt å få på litt PlayStation, da, så da snakkes vi senere.